Hei folkens, Magnus Moan her. Søndag 22. mai så er det Norwegian Outlet-løpet i Follo. Her vil det bli aktiviteter både for store og små. Det blir tre forskjellige traséer, så det er noe for en og hver. Om du vil bare mosjonere eller stille på start for å vinne løpet, så håper jeg og tror at du tar utfordringen. Meld deg på da, og så ønsker jeg deg masse lykke til.